Da har man jo gjennomført. Gjennomført, menneske! Så ser du her da. Hane? Altså... Hoi! Jeg bare tenker, før så var jeg dronninga av 100 fakta om meg selv. Jeg tror jeg lagde over 10 videoer av den. What the? Det var jo tider hvor man var mye kreativ, ja. And guess what? We're gonna expand that video, ja, idea. Jeg kommer jo aldri på med originalt content selv, så jeg stjeler jo fra svenskene, for de har jo kommet mye lengre enn det vi har gjort. Og selvfølgelig fra min favoritt-youtuber, Therese Lindgren. Hun gjorde en video for sånn et halvt år siden, tror jeg det begynner å bli. Men hun hadde så mange saker du ikke visste at jeg hadde på min kropp. And that's what I got for you today. Så jeg har kommet opp med 15 forskjellige ting. Let's roll the video! Det første punktet har noe med selvskading å gjøre, så hvis du blir trigget av det, spol til dette tallet her, så kommer du til punkt nummer 2. Første punktet er at jeg har brennmerker på armene. For dere som har fulgt meg en stund, så vet dere at i mine yngre dager, eller kanskje, ja, det er sånn tre år siden nå snart, i 1. juni, noe sånt, tror jeg det er 3 år siden jeg sluttet å skade meg selv. Det er en historie som ikke er noe vits å gå på, men jeg var en svak selvskader. Jeg brant meg selv. Det er egentlig hovedgrunnen til at jeg valgte å ha sliv på venstrearmen og ikke høyre. Man kan ikke, jeg kan føle det, men man kan ikke se det lenger, tror jeg. Jo, man kan se det. Ok, jeg skal se om jeg kan prøve å... Jeg vet ikke om dere kan se det. Men det er liksom her. Ja, whatever. Poenget er at tatueringen skulle dekke over det året. Ting nummer to er en utstikkende føflekk, tror jeg det er, bak øret. Der. Og den er sånn der... Den bare er der, liksom. Den er fett irriterende. Fordi jeg kjenner den hele tiden jeg skal vaske ansiktet og sånn. Selv om du ikke ser som jeg er en person som vasker ansiktet fordi ansiktet mitt full av fiser. Men jeg gjør faktisk det. Det er genetisk. Altså, jeg har noen til som er litt sånn utstikkende, men denne her er sånn veldig... Den kjennes i hvert fall veldig utstikkende. Den synes jo ikke så godt, da. Men den er irriterende, og jeg vet at den er der. Ting nummer tre er ikke noe du fysisk kan se, men på foten min, på venstre fotblad, oppå her, sånn på siden, så har jeg et punkt som er kanskje sånn her langt eller noe, som klør. Og det er så utrolig merkelig, fordi det har vært sånn i, ja, så lenge jeg kan huske, kanskje sånn, jeg vet ikke, mange år har det vært det, og jeg skjønner ikke, men det kommer fra tid til annen. Plutselig en kveld skal det bare begynne å klø og klø og klø, og det er bare inni foten, det klør inni foten, og det er på samme sted. På samme fot. Det har vært så lenge, og jeg aner ikke hva det er. Og jeg har vurdert å dra til legen med det, fordi det er fuckings irriterende. Men det er som at det klør på andre sånn. Og så går det vekk. Det er som at du skulle klø der hele tiden i flere år, liksom. Av og til så tenker jeg sånn at, er det dyr eller noe som bor under der, eller hva? Neste ting er at jeg har et piercinghull her. There it is. Jeg var jo, som dere vet, emo i mine yngre dager, og da var det piercing. Jeg er veldig glad for at det bare var der, og ikke der og der og der og der og der og der. Eller jeg vil ha septum da. I tillegg til alle aknearene mine, så skal jeg ha et hull til, liksom. Ja, ja. Ok! Ting nummer 5 er noe som er veldig rart. Jeg har en skjev, jeg vet ikke om det er neserygg det kalles. Ikke selve her, det er ikke den som er skjev. Men inni, ok, jeg skal vise dere. Her. Åh, synes du ikke det? Jeg er så svett på fingrene. Glir jo bare. Ja, nå synes du jo selvfølgelig ikke da. Men den der er mye mer synlig enn den er på andre siden. Og det tror jeg er fordi at helt siden jeg var veldig liten, så har jeg klødd meg sånn her. Jeg klør meg i nesa. Jeg klør meg liksom som et barn. Så jeg tror egentlig, eller det er venner som har fått meg til å tro det nå etter hvert, og det er at det er på grunn av at jeg har klødd meg sånn der, at den bare har blitt sånn skjev. Neste ting er at jeg har 4 hull i ørene. Ting nummer 7 er også litt fucka, og det er at jeg har en delt nesetipp. Jeg vet ikke om det er noe alle har, men jeg har ikke spurt. Men jeg kan huske at nesa mi ikke alltid har vært sånn, og det er at når jeg presser fingeren på nesa, så kjenner jeg 2 klumper på hver side av fingeren. Så det er liksom sånn, når jeg presser den sånn her, så bare... Ser dere? Så blir det sånn 2 klumper. Så blir det 2 klumper der, hva faen er det her liksom? Og jeg vet ikke om det er fordi at jeg har falt, eller hva faen om jeg har gått på en vegg i fylla, eller... Men det har vært sånn i noen år, og jeg skjønner ikke helt. Kanskje hele nesa mi er fucked up, at det henger sammen med inni her? Det kan hende. Men det gjør ikke noe vondt, det gjør ikke noe.
Det er bare veldig myk liksom, nesetipp. Og når jeg slipper, så synes det jo ikke. Herregud, så rart. Ting nummer 8 er ikke noe jeg bryr meg så veldig mye om, men litt irriterende er det jo. Og det er at jeg har cirka en sånn stor hvit spot midt på rumpa. Som, altså, den blir litt brun, men ikke veldig. Så når jeg soler meg, eller ligger ved solarium, og så snur jeg meg, så ser jeg bare, woo, tan ass, og så bare den flekken. Og den, som sagt, den blir brun, men det tar bare jævlig lang tid før den. Altså, den blir aldri like brun som resten av kroppen min. Det er liksom bare en svær pigmentflekk som har dårligere pigmenter enn resten av kroppen min. Og det er liksom sånn, så tenker jeg sånn, ja, men altså, det er jo bare den personen som jeg har sex med som ser den pigmentflekken. Men man soler seg jo på sommeren og går i bikini, ja. It makes me special. Neste ting er at jeg har mistet sykt mye vipper helt ytterst på begge øynene mine. Ser dere, det er nesten ikke noen vipper igjen. Og det er fordi at jeg bruker så mye vippe-extension, så jeg bruker så mye, ja, lime på vipper, og jeg gnir meg i øya, og jeg river av vippe-extension. Mistet så mye vipper, det er derfor jeg er så jævlig avhengig av å ha, jeg er avhengig, men det er ikke nødvendig, men jeg er avhengig av å ha vippe-extension å sette på. Selv om det i lengre løp gjør vippene mine verre, men jeg vil heller ha det verre senere enn nå. Kommer til å ende opp med null vipper. Ting nummer 10 er en ting på kroppen min som jeg er veldig glad i, og som jeg har hatt hele livet mitt, og det er et fødselsmerke! Jeg har et fødselsmerke. Jeg skal ta dere med ned. Bli med ned. Jeg har et fødselsmerke her, på siden, og jeg elsker det fordi at det er mørkebrunt, og det er så, oi, det var feil vei. Og det er liksom, det har alltid vært der, og det er så sånn, det er så cozy! Okay, nobody cares. I care. I care. Neste ting er en ting som har kommet nylig, og en unpopular meaning. Jeg har fått strekkmerker på rumpa, og jeg er så glad for det. Ok, fordi at strekkmerker er jo en ting som veldig mange har delte meninger om. Noen er veldig sånn som de hater strekkmerker, får dårligere selvbilde av det, og noen er liksom, yeah, you love your tiger stripes, woman! Og jeg er sånn der, jeg har aldri forstått den greia, fordi jeg aldri har hatt strekkmerker selv, fordi jeg alltid har vært en ganske liten person. Men etter hvert som jeg har vokst nå de siste årene, og rumpa mi har blitt ganske stor nå i det siste. Og jeg har fått strekkmerker på rumpa, og jeg er så glad for å få det, fordi at det er kanskje en veldig sånn privat følelse, men jeg føler meg mer som en kvinne. Jeg føler meg liksom sånn, åh, det er sånn kroppen er, og kroppen bare er så fantastisk. Det er så veldig vanskelig å forklare, men jeg har alltid vært uten former, og vært sånn bitteliten tynn jente, og jeg har alltid syntes at, liksom sånn, åh, jeg har hatt så lyst på former, på en måte. Og så når jeg på en måte har fått de strekkmerkene på rumpa, så betyr det at, ja, jeg vokser, og ja, jeg synes det er så kult. Så det er sånn her, når jeg står i dusjen og liksom ser i speilet, så er det sånn, strekkmerker. I'm a woman! Og jeg digger de, jeg synes det er fett. Jeg vet at mannfolk også har strekkmerker, det er ikke det jeg mener, men jeg forbinder strekkmerker med liksom sånn graviditet og med. For meg så er strekkmerker en ting som tyder på at kroppen min er normal, og at den begynner å bli normal. Så er det ikke unormale stykker. Altså, uansett hva man sier nowadays, så blir alt tolket feil, og du blir sett på som en jævlig person. Jeg skal slutte å lage unnskyldninger for meg, nå skal jeg bare si det jeg mener, og fuck det til folk som er uenige. Neste sak finner vi her. Jeg har da altså et arr midt på leggen, og grunnen til det arret, mine venner, er at jeg var i svømmehallen. Jeg var kanskje 10 år gammel, og jeg skulle klatre opp den metallstigen. Jo, jeg skrapet meg opp. Og greia var at jeg tror jeg ble dyttet inn i den metallstigen. Så stigen gikk jo inn i fuckings leggen min, og jeg kunne se brusk. Det er seriøst noe av det ekleste jeg har sett med mine egne øyne på min egen kropp. Det var så ekkelt, det var så dypt. Jeg tok bare plaster på liksom, og så bare ble det liksom healed da. Det er fantastisk. Kroppen er faen fantastisk. Tenk masse skader som du kan gjøre med kroppen din, og kanskje du trenger litt hjelp av en lege til å sy, og kroppen bare, vi er healere. Vi er healere til vår egen kropp. Hvor fett er ikke det? Ok, nå skal jeg. Altså, jeg har så sinnssykt mye sånne eksistensielle tanker, og jeg, hvorfor er jeg her? Hva er min plikt til verden? Hva skal jeg gjøre nå? Og så vet ikke jeg hva jeg skal gjøre nå, og så bare blir jeg bare stående sånn her. Altså, nå sporer jeg helt ut hva jeg driver med. Neste ting er på skulderen min. La meg bare, litt
stram genser. Jeg vet ikke om dere kan se det. Men skulderen min er veldig opp. Ok, jeg kan prøve å sammenligne. Hey mommy, I make money, I promise. Å, herregud, det ser ut som jeg skulle lage en pornofilm. Ikke sånn money, altså. Hvis, jeg vet ikke om dere ser det, jeg. Men venstre skulderen min er mye høyere opp enn... Nå ser det ut som det er høyre som er høyere opp, da. Ja, men i hvert fall, hele mitt liv så har jeg... Ikke hele mitt liv, men veldig mye av mitt liv så har jeg hatt kjempesmerter i min venstre skulder. Det er ingen leger, det er ingen kiropraktorer, det er ingen fysioterapeuter som vet hva det er. Egentlig så fikk jeg henvisning til MR for å ta sånn røntgen. Tør ikke det, fordi jeg har fått høre at man må ligge der i en time helt musestille. Og med min klaustrofobiangst. Åh, Janna! Så jeg kommer aldri til å vite hva det er, men legen tror kanskje at det er en muskelknute som blir større og større og større. På grunn av mine komplikasjoner så anstrenger jeg meg mye, spesielt om natta, ADHD også. Da ligger man til det her og sover. Og da bare bygger det seg mer og mer og mer og mer opp. Nå har ikke jeg hatt vondt på en veldig lang stund. Takk Gud, men altså uten at jeg rører, fordi hvis jeg rører her, så gjør det vondt. Og det var en periode hvor man kunne trykke på et punkt der det gjorde så vondt at jeg bare... Beina mine bare falt sammen, og jeg falt på gulvet. In pain, liksom. Og det var ingen leger som visste hva det var. Og jeg ble testet for skjev rygg, og jeg ble testet for... Men det er ingen som visste hva det var for noe. Jeg er egentlig litt høyere opp i den skulderen enn i den, men det vises jo ikke noe da. Det var litt irriterende. Men det var bra for meg, for da... Kanskje jeg begynner å bli bedre fra whatever det er for noe. Neste ting er altså en flekk jeg har på kroppen. Men det er kanskje mange av dere som ikke har lagt merke til den, fordi den ligger i fjeset mitt, og det kan tolkes som en krise, siden jeg har kriser overalt inne, så er det vanskelig kanskje å spotte den. Men, tada! Den der fikk jeg høre var en skjønnhetsflekk av mamma. Jeg vet ikke om mamma ljugte du når du sa det til meg, for å få meg til å forbedre selvfølelsen jeg var liten. Men i hvert fall, det er, jeg kaller det for en skjønnhetsflekk. Fuck det om det ikke er det, jeg gjør det for meg. Så jeg gikk rundt liksom bare sånn, jeg har en skjønnhetsflekk her. Og jeg husker bestevenninna mi hadde bare på andre siden, hadde helt lik. Og vi bare, vi har skjønnhetsflekker. Siste ting er at jeg har en ganske lang tunge. Eller jeg har fått høre av folk at jeg har lang tunge. Men jeg kan faktisk slikke meg på nesa. Så jeg har kanskje lang tunge. Tygge maten ekstra fort. Yes, folkens! Yes, folkens! Jeg skjønner ikke hvorfor driver YouTuber og klapper så jævlig mye i videoen sin og sånn, hei! Ok, folkens! Det er ikke noe jeg har gymtime. Men yes, det var videoen dere. Jeg håper at dere likte den. Husk å trykke på bjella under videoen, så du får med deg hver eneste gang jeg laster opp. Og så håper jeg at dere likte videoen. Hvis du gjorde det, husker jeg å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video.